Men selv om vi ekstremt skuffa over at vi ikke nominert, ja, så må vi da bare si at the nominees are Skam, Født i feil kropp. Jævla homo. Det er ikke å holde kjæresten i hånda når vi gikk utenfor gata. Vet jeg stille i gangen med. Jeg holdt meg unna alt som var en slutning. Jeg var redd for å bli satt i bås, og jeg klarte ikke å være glad i hele meg. Skal vi si noe? Ja, skal vi si noe? Yes! Avslører linjeren, og årets tv-serie skråstrekkfilm film går til Skam! Der ute som har kommentert og likt og delt og fortalt historier, og dere som har fått har latt oss få lov til å fortelle deres viktige historier. Og dette betyr veldig mye for oss. Ja. Det er vanskelig å liksom gi ordentlig uttrykk for vår takknemlighet. Det høres litt blåst ut, men dette her hadde ikke vært mulig uten faktisk dere. Så tusen hjertelig takk. Tusen takk. Takk til Skam. Fantastisk.